Mange studenter de spør om og lurer på hvordan kan jeg egentlig finne relevant litteratur for fordypningsoppgave, akkurat det jeg har lyst til å skrive om. Du kan selvfølgelig se i pensum. Det må du gjøre. Finne relevante passasjer i pensum. Og hvis du er heldig, så er det kanskje referanser der. Og du kan gå opp i litteraturlisten her, eller se gjennom litteraturlisten bakerst for å finne f.eks. Repstad, Pål Repstad, 2000, 'Religiøst liv i det moderne Norge. Et sosiologisk kart'. Der kan jeg finne litt oversikt over hva forskjellige folk tror i Norge. Så det er én ting man kan gjøre. Men hvis dere går inn på Google, så kan man skrive inn 'Scholar'. Akkurat som du kan skrive inn 'Maps' for å komme inn på Google Maps, så kan du komme inn på noe som heter Google Scholar, som er Googles da akademiske søkemaskin. Så la oss si at du skal skrive om omskjæring og menneskerettigheter. Da kan du søke opp på noen sånne viktige nøkkelord, og så får du masse treff. Og når det er PDF, når det står på ditt PDF-er her, så betyr det at du kan laste ned direkte den artikkelen eller bokkapitlet eller hva det er. For eksempel hvis vi ser på den her, 'Rituell omskjæring av gutter i Norge', den virker aktuell. Så kan vi gå inn her, så ser vi at en som heter Ingrid, hun har skrevet en masteroppgave om dette. Den kan være aktuell. Og så er en masteroppgave eller en ph.d., altså doktoravhandling, de er jo ganske store og lange, så kan ikke lese alt dette her. Men la oss si du er særlig interessert i dette med menneskerettigheter. Da kan du ta på kontroll F, sånn at du søker i dokumenter om, la oss si, menneskerettigheter. Og her ser vi at på side 17 så er det et underkapittel om menneskerettigheter. Og her er det også et eget kapittel. Her står det noe om Barnekonvensjonen osv. Og ikke minst så gjelder det da som vanlig det å se etter referanser til annen litteratur i teksten, og det med å gå helt nederst i dokumentet og se på litteraturlisten og finne, ikke sant, her 'Menneskerettighetenes forhold til religion og livssyn', en problemoversikt. Så Google Scholar, den er veldig fin. Vi kan også, la oss si vi vil skrive om Jesus, så finner vi her en spennende artikkel om Jesus innenfor kristendommen og islam. Og så er det to tidsskrifter som man må kjenne til, eller som er lure å kjenne til. Det ene er Prisme. Det er religionspedagogisk tidsskrift, og det kan man lese digitalt her. Og hvis dere trykker på arkiv, mye av dette er skrevet av vi som driver med lærerutdanning. Her er det siste nummeret handler om religionskritikk. Her er det litt om barnehage. 22. juli. Sanselig religion. Ja, RLE-fag, etikk og lærerutdanning. Her kan man da lete og se om man kan finne noe som er aktuelt. Et annet tidsskrift dere bør kjenne til, heter da 'Religion og livssyn'. Det er Religionslærerforeningen i Norge, som jeg ikke vet så mye om. Jeg tror kanskje ikke det er sånn kjempeaktiv forening, men det de i hvert fall gjør, er fortsatt å gi ut dette tidsskriftet. Og skal vi se, går det ikke an å finne en oversikt fra 2000, så kan man da se de ulike numrene nedover her. For eksempel ungdom og livstolkning. Det er jo kjempespennende. Og så tror jeg også at ja, man kan lete litt rundt der inne og finne. Det har vært noen debatter som de har listet opp, f.eks. om Hvorfor finner jeg ikke det, da? Ja, det har vært om grensene for hva som er forkynnelse. Altså noen temaer som de har diskutert, så har de samlet de artiklene. Var det da noe mer jeg tenkte på? Nei. Jeg tror det er Da har dere noen gode verktøy for å finne fagstoff fra fagfolk utenfor pensum. Lykke til!